gammelt vissner, og den faller ned og dør. Så du den samme sønne, jeg kan tilbake til den før. Hvis du vil høre flere kirkeorgel-låter av de låtene jeg har, så må du like videoen og ikke glemme å abonnere på kanalen. Jeg elsker kirkeorgel, og jeg synes denne låten her passer også til det. Ha det!